Vi i Remmenhallen i Halden, og her skal Fredrikstad Turnforening ha juleturen. Grete Dahl, fortell. Oi, ja, det her har vi gledet oss til. Det årets høydepunkt. Det 500 barn som skal turne og har forberedt seg gjennom hele høsten. Det her blir morsomt. Fortell litt om hva går den turningen ut på. Hva gjør de? Her gjør de alt fra litt dans og gymnastikk over i akrobatikk og klassiske turnelementer i apparater. Alt innen gym og turn nesten. I år det litt spesielt, for det kanskje siste gang dere i Remmenhallen. Fortell hva årsaken til det. Nå får vi ny hall i Halden, Halden Arena, som klar for å begynne så vidt å bruke i januar. Og fra august så hele turnforeningen inne. Så desember neste år, da det juleoppvisning i ny arena. Det blir spennende. Det blir spennende. Med plass til mange gymnaster og enda flere publikum. For i dag skal dere ha tre forestillinger. Tre forestillinger med så å si fulle tribuner. Vi håper neste år at vi i hvert fall kan gå ned til to forestillinger da. Det blir lange dager for de minste gymnastene. Ja. Fortell litt aldersgrupper som med på forestillingen i dag. Yngste 4, og eldste 55, tenker jeg, som med i dag. Hvis vi ser på turnforeningen gjennom året, hvordan gjør turnforeningen i forhold til andre turnforeninger i Norge innen konkurranser? Oi, nå skal jeg være forsiktig, men vi har konkurranseutøvere i RG, turn kvinner og turn menn, og vi har gymnastikktroppen. Gymnastikktroppen gjør det veldig bra i norsk sammenheng. Der de helt på topp. RG, turn kvinner og turn menn, litt lenger nede på lista. Har litt med fasilitetene vi har å trene i. Vi har jo gymsaler på Røsberg hvor vi rydder apparater inn og ut og dårlig med treningstid. Så målet å høyne nivå når vi kommer inn i basishall. Men nå det straks klar for innmarsj her. Ja. Gleder du deg? Ja. Ja, det tror jeg. Du har vært speaker i mange år. Ja, rett over 20, tenker jeg. Ja, du vet nøyaktig hva som foregår her. Ja. Det mange nervøse folk, barn og voksne, kanskje. Ja. Trenere også. Trenerne nesten de mest nervøse når de skal ha sine gymnaster ut på matta her. Da sier vi bare lykke til. Takk.